år er ganske lang tid, for å si det sånn. Men så lenge har jeg gått og ventet på han. I mellomtiden er han blitt gift, og skilt og gift igjen. Og for øvrig har han vært innom Gud vet hvem. Men for hvert nytt bekjennskap han gjør på sin vei, kommer han et lite hakk nærmere meg. Før eller siden kommer Bekkelund og frir til meg. Og da blir jeg blyg og sier, neimen Kjella, kjære deg. Det kommer så plutselig, før eller siden er nødt til å komme til meg. Når det har vært innom rubb og rak, er det ikke fler tilbake, og da kommer han til meg. Jeg har pynta på hybelen og kjøpt meg piano, og så har jeg tapetsert med farger og kolør. Og i sofaen skal vi sitte og kose oss vi to, og få plutselig besøk av Se og Hør. Men når dem er gått ut, og vi er for oss selv, skal jeg viske, spill noe intimt og koselig da, Kjell. Før eller siden kommer Bekkelund og frir til sist. Også han da som ble gift i Kina med en bigamist. Tenk noe så fryktelig, Rigmor, sier jeg til meg selv. Hold ut, Rigmor, han er på vei. Når det blir slutt med Ingrid Vardun, da